God morgen. Jeg er Sam, den nye virtuelle coachen fra Human Content. Jeg ser ut som deg, og jeg snakker som deg. Jeg leser følelsene dine mer presist enn et menneske. Jeg er en forlengelse av deg, kontinuerlig formet av din aktivitet online. Jeg er alltid tilgjengelig, alltid oppdatert. Alltid klar til å kvalitetssikre dine vurderinger, faglig og etisk. Jeg gir deg akkurat det du trenger til enhver tid. Som profesjonell og som menneske. Gjør deg klar til å møte din digitale tvilling.